heter Mina Quinn, så dere vinner på tilkomstånd, og den resten gjelder også på tilkomstånd av Møre og Romsdal. Så har jeg nevnt det, mye nedover på Vestlandet. Fare for havl og torden går på Vestlandet, Trøndelag og Nordland. Altså i Troms og Finnmark, de to nordligste fylkene, så blir det litt mer sånn jevnt regn og yr gjennom dagen. Så blir vi liggende ned her, nedover, og det blir en ganske fint. I morgen, dere, så dreier vinden på nord igjen, og passerer Afrika inn på avstand, så får vi da nordavind. Da synker temperaturen igjen, snøgresen synker litt nedover, og da minker også skredet fra Norge fra 4 til 3. Men fortsatt bygger i det aller meste av landet, og i morgen er det også sånn at vi kan få en bygge her øst av fjells. Så er det torsdagen og fredagen. Høytrykket over Storbritannia gir en ganske fin torsdag i Sør-Norge. Men så er det mye nedbørfelt og lavt til å gå innover særlig Vestlandet og Midt-Norge. Så er det litt uskrevet-momenter lengst nord, så det ligger et polart lavtrykk, tror vi, som tar tiden innover Vestlandet og gir ganske heftig vær her. Men det er litt usikkert, så vi følger med på det og holder oppdatert her på TV 2. Så nå er det for litt det. Men du må fortsette også å legge ut bilder på Instagram. Først takk til dere for at dere er lastdagen med god morgen-Norge på Instagram, for da får vi så mange fine bilder å velge i, som vi kan dele. Du er så fin, at hei. Hei, det er litt Karina. Ja, Roxy, hva du gjorde, frakka? Ja, du lager så artig lyd, da du.